Tusen takk, president. Det kom så mange hyggelige ord her at jeg ble nesten rørt da jeg satt i salen. Jeg vet jo ikke om man som høyredame skal glede seg over ros fra Rødt og fra SV og fra MDG hver dag, men i dag så gjør jeg det nettopp fordi det er et veldig viktig grep å innføre et produsentansvar. Og jeg vil bare understreke at jeg mener det er et kostnadseffektivt grep. Det er svært viktig for også husholdninger og forbrukerne, fordi at alternativet for mange av dem ville jo vært at de måtte betale ganske dyre renovasjonsavgift, fordi vi innen 2025 skal ha utsortering av alt tekstilavfall. Og hvis ikke produsentene tar ansvar, så er jo det forbrukerne og husholdningene som sitter med regningen. Og så er jeg ikke så veldig bekymret for at det skal være så konkurransevridende, nettopp fordi man i EU nå ser på produsentansvarsordninger i veldig mange ulike land, og det er også en del land som har innført det. Så jeg tror sånn sett så er det et godt virkemiddel. Men jeg tar egentlig ordet for å kommentere dette med endringer i skatte- og avgiftssystemet, og økonomiske insentiver til reparasjon og til andre sirkulære forbruksmønstre. Jeg mener at det er veldig viktig. Det er åpenbart noe man må se på flere områder, for vi har et skatte- og avgiftssystem som er innrettet mot en ganske lineær økonomi. Men årsaken til at vi i Høyre har kvitt oss for å foreslå og gå inn i forslag som innfører konkrete endringer nå, eller nye utredninger, det er jo fordi vi har et stort skatteutvalg, Torvik-utvalget, som gjennomgår nå liksom hele økonomiske virkemidler, også innenfor sirkulærøkonomi. Og jeg er veldig spent på hva det utvalget lander, nettopp fordi de må se helheten i hva som kan endres. Fordi det er for viktig enn å gjøre sånne små endringer som kanskje også får feil insentiv. Og jeg tror likevel at jeg vil kanskje be statsråden med sitt siste innlegg kommentere hvordan han tenkte å følge opp dette utvalget. Og utvalgets mandat er såpass bredt at jeg håper at dersom utvalget ikke går dypere inn i en del av de forslagene som har kommet på økonomiske virkemidler, at det er noe statsråden kan følge opp med en gang og eventuelt be ytterligere utredninger på. Fordi det er igjen veldig mange endringer som foreslås, som jeg synes er ganske rasjonelle og logiske, men som vi trenger å få fakta på bordet før vi vedtar.